professor Andersen ser et mord bli begått I et vindu på andre siden av gaten, og han melder ikke fra. Og det spørsmålet hvis alle lesere stiller oss jo, hvorfor gjør han ikke det? Nei, det, men det jo det boka handler om, da. Ja. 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 Men morderen da, hvordan forholder han seg til morderen? Ja, det vet jeg ikke. Jo, det vet du, det står jo en del om det I boka, hvordan han forholder seg til morderen. Ja, men jeg vet ikke noe utenom det. Jo, men jeg spør deg, tror du på litteraturen? Må jeg svare? Ja, du må svare. Nei. Nei, jeg må ikke svare.